sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og når dere ser den her, så vi mest sannsynligvis fremme i London. Yay! London, baby! Ok. Fordi vi skal til London og skal være her nå de neste dagene, vi kommer hjem på søndag igjen, så har jeg og Pia laget en London-tag. Yep. Vi hadde en London-tag i fjor også, når vi var i London, men forhåpentligvis har vi klart å komme opp med nye spørsmål til den her. Vi går for det. Men i hvert fall, vi har 10 spørsmål om London som vi skal svare på, og spørsmål nummer 1, det er... Når var du i London for første gang? Det tror jeg var i 96. Ja, jeg tror vi var 11. For jeg lurer på om det var samme år som vi var i Paris. Herregud, som du blåser ute. Men uansett, hvis jeg hører noe bakgrunnslyder, så er det bare vinden. Men i hvert fall, så 1996, når jeg og Pia var 11 år, så var vi i London første gang. Ja, da var vi der sammen med mamma, pappa og farfar. Ja, og vi forelsket oss totalt. Yes. Og vi har vært der mange ganger etter det. Men det morsomme er jo det at det faktisk tok, i hvert fall meg da, tok det faktisk, skal vi se, 7 år. Før jeg var der igjen. Spørsmål nummer 2 er hva vi liker best med London. Oi, bare følelsen. Altså, jeg føler meg så hjemme når jeg kommer til London, av en av merkelig grunn. Det er sikkert fordi at jeg har vært der så mye. Jeg tror byen generelt. Altså, det er så vanskelig å si, liksom, å, jeg liker det med London. Selvfølgelig liker man shoppinga, man liker pubene, man liker maten, man liker det å se. Men det er bare hele den følelsen som man går med. Spesielt jeg og Guro når vi går i London. Den følelsen vi har, og den hjemmefølelsen som Guro sa. Det er liksom det som er det beste. Ja, det er helt klart. Spørsmål 3 er hva vi liker minst med London. Og for meg, så jeg sto mellom 2 ting. Den ene tingen jeg tenkte på var det å reise fra London. Men for meg så blir det undergrunnen er det jeg liker minst. Ja. Hva jeg liker minst med London? Jeg skal innrømme at når jeg er der sammen med Pia, så er undergrunnen noe av det jeg liker minst også. Fordi at jeg vet at Pia blir veldig stresset og ikke liker det noe særlig. Hadde jeg vært der alene, holdt jeg på å si, hvis jeg skulle, så har jeg ikke noe problem i undergrunn. For meg så liker minst med London. Jeg tror ikke det her var det som skulle være meningen at det var det vanskeligste spørsmålet. Nei, altså jeg tror kanskje det må være sånn som Pia sier, det å reise fra London, og det er kanskje et litt juksesvar. Men jeg går for det, for jeg kommer faktisk ikke på noe jeg ikke liker med London. Spørsmål 4 er en butikk du må innom hver gang du er i London. Boots. Boots og Superdrug. For sminkeelskere og for folk som er generelt glad i produkter sånn til hår og sånne ting, så er Superdrug og Boots noe du bare må innom. Yep. Ellers, og det er som regel veldig billig der, i hvert fall i forhold til her hjemme. Og det er alltid et eller annet sånn 3-for-2 tilbud, eller et eller annet sånn. Og jeg kan bare drømme meg helt vekk med å gå på Boots og se på alle. Jeg vil gjerne ha med hver eneste hylle, tilfellet jeg kommer over noe som kunne vært spennende å prøve eller noe sånt. Så vi kan bruke tid på Boots og Superdrug. Så si pappa pleier å sitte på pub. Og så har jeg blitt veldig glad i Primark etter forrige tur da. Den genseren her er faktisk fra Primark, bare sånn at det er sagt. Eller så har du Mark & Spencer, som vi alltid må innom en tur. Yep. Jeg må da alltid innom matavdelingen. Jeg bryr meg vel egentlig ikke så veldig mye om klesavdelingen i Mark & Spencer, men jeg må ned til matavdelingen. Der kan jeg gå en times tid, for å si det sånn. Har du en favorittrestaurant? Ask. Eller den første man kommer til i Chinatown, som jeg ikke vet hva heter. Ja. Favorittrestaurant? Altså, pub. Jeg elsker pubmat. Jeg synes det er kjempegenialt, og det er en grei pris. Nei, så jeg synes pubmat, generelt pubber har god mat. Om jeg har noen favorittpub, det vet jeg ikke. Men, favorittmusical, her, altså... Oi, vanskelig å velge, men jeg tror jeg må si Les Misérables. Altså, en drøm gikk i oppfyllelse når vi var og så på Singing in the Rain for noen år tilbake, for det er en film og en musical jeg er kjempeglad i. Vi satt litt dårlig, så vi så ikke så veldig mye, så sånn sett så var det kanskje dumt å si favorittmusikal på det. Jeg må faktisk si We Will Rock You, den går ikke lenger, det er noe som er idiotisk, men jeg må faktisk si We Will Rock You, den har jeg sett så mange ganger, og den er bare helt genial. Det mest turistaktige vi gjør i London, går i Hyde Park, eller ta en sånn sightseeingbuss. Ja. Det har jeg gjort flere ganger enn det. Eller så tar vi turen innom Harrods. Vi kjøper aldri noe.
Pluss at jeg og Hura er også veldig glad i å dra på Madame Tussauds. Ja. Dette er ikke ting vi nødvendigvis gjør hver gang vi er i London. Jeg tror jeg kunne gått på Madame Tussauds hver gang jeg var i London, men vi gjør ikke det. Nei. Men det er den der turistgreia som man må ha med seg innimellom. Ja. Er det en ting du ikke har fått gjort enda, men som du har veldig lyst til å gjøre i London? Og ja, det er det. Jeg har veldig, veldig lyst. Det er to ting. Ene har jeg funnet ut ganske nylig, og jeg bare har lyst, men det var stengt i vinterhalvåret. Men det er at du kan klatre over O2-arenaen, jeg tror det er den heter. Du får en sånn kjeledress på deg og sikkerhetssele og sånn selvfølgelig, og så tar du en sånn guidet tur hvor du klatrer opp på den, og så får du gå litt opp og sånn, og så klatrer du ned igjen. Og jeg bare, hallo, hvor gøy hadde ikke det vært? Så til våren så skal vi kanskje til London sammen med gjengen, og tro meg, jeg skal finne ut hvordan jeg får gjort det, for det skal gjøres og vlogges, for å si det sånn. Jeg vet kanskje ikke jeg kan vlogge og gå samtidig. Nei, jeg må kjøpe meg sånn action-kamera. Kan du ikke i hvert fall holde deg fast når du skal gjøre det da? Ja, jeg må kjøpe meg sånn kamera jeg kan spenne på huet og sånt. Og den andre tingen er at jeg har veldig lyst til å ta London Dungeon. Jeg er så pyset av meg når det gjelder sånn der spøkelseshus og skrekk, og jeg hater å skvette av alt på jord. Men jeg har så lyst til å oppleve det, for det ser veldig gøy ut, og alle de som jeg har hørt og som har snakket om det, er veldig fornøyd. Så jeg liksom bare, å, jeg har lyst, men egentlig ikke, men jeg må jo bare gjøre det. Det spørsmålet her tok en vending som jeg ikke trodde kom til å skje. Fordi at jeg trodde aldri i verden at jeg kom til å være den til å dra inn Harry Potter i dette her. Jo, men selvfølgelig. For den tingen jeg kunne tenke meg å gjøre som ikke vi har fått gjort enda, det er å besøke Harry Potter Studios, det museum-tingen som har åpnet. Ja, som har åpnet der. Jeg kunne også tenke meg å dra på Platform 9 and 3 quarters og betale. Det hadde sikkert vært noe jeg måtte betale der, for de har en sånn butikk der som Kino Moi har vært i, som jeg gjerne vil besøke. Så går det litt på vår anbefaling til dere, og det er da en ting som vi synes dere bør gjøre hvis dere skal til London. Og der vil jeg bare si det at jeg synes det er verdt det å sette seg på en sånn red tourbus ting. Om dere er der om vinteren eller sommeren, det spiller ikke noe, for de har de ute. Altså, de har jo de med tak også, så du slipper å titte ut om vinteren. Men jeg synes faktisk det er verdt det. Det er veldig kjekt og greit. Du kan hoppe av og på hvis du vil av et sted og se litt nærmere på ting. Eller du kan bare sitte på hele runden, og så får du faktisk se mye av det viktigste i hvert fall. Det jeg har lyst til å si er to ting egentlig. Fordi man bør ta seg en gåtur i Hyde Park. Det er en fantastisk tur, både om vinteren og sommeren. Om vinteren så har de jo Winter Wonderland også, som er kjempebra. Det bør du dra på. Og så har jeg lyst til å si det, å ta London Eye. Det er da et kjempestort pariserhjul som du står i sånne vogner, og så får du se utover hele. Det tar en halvtime. Ja, kan være litt skummelt hvis du har høydeskrekk, men du får se så utrolig mye at det er verdt opplevelsen, det er det. Og vi har gjort det om natta, det var overdrivet, men vi gjorde det om kvelden, og det gjør faktisk ikke noe å ta det om kvelden, for du ser alle de lysa og sånn. Altså, jeg er ikke lei meg for at jeg ikke har sett det på i dagslyset. Det siste spørsmålet er beste minne i London. Her synes jeg det er litt vanskelig å velge, fordi at jeg har så sykt mange. Ja. Og i stedet da for å velge et minne som har med en spesiell person å gjøre, for vi har jo vært i London sammen med mamma og pappa, vi har vært i London sammen med René og Maria, vi har vært sammen med vennegjengen vår. Vi har vært der sammen med veldig mange. Så det er veldig vanskelig å velge en ting, så derfor så velger ikke jeg noe som har med mennesker å gjøre. Nei. Men jeg sier første gangen jeg så Les Miserables på, eller første gangen, det var den eneste gangen, men når jeg så Les Miserables på scenen musical i London, er det beste London-minnet mitt. Og jeg sier første gang jeg så We Will Rock You. Det var de 10 spørsmålene vi hadde om London. Hvis du har vært i London og har lyst til å svare på de spørsmålene her, så kan du enten lage din egen video og legge igjen en link i kommentarene, eller svare på dem i kommentarene. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!